Hjertelig velkommen til tredje dag i VM i hundkjøring på Røros. I dag har tospann sprint slede og firespann RNB kåret verdensmestere, og mellomdistanse og femhund 450 har kommet i gang. Du skal straks få høre mer om det, men først så må vi til gårsdagens dataangrep. I går opplevde femhundløpet et massivt dataangrep, og i dag så gjentok det seg. Og daglig leder i femhundløpet, Jon Anders Kokkvold, hva er det som har skjedd? Ja, vi kan veldig enkelt sammenligne det her. Du kjører E6 på vei inn til Oslo. Der er det en eller annen blokkering, og så stopper det opp. Trafikken kommer ikke forbi, og det er det som har skjedd her også. Vi har hatt et massivt datasignaler inn imot våre systemer, og gjort at publikum blir blokkert ut. Da. Det her skjedde i går, og så skjer det på nytt i dag. Hvordan tolker dere det? Nei, det her er noen som vil arrangementet vondt. Det er en annen aktør uti der. Hvor det er, det har ikke vi oversikt over foreløpig. Vi begynner å skal jobbe med å prøve å spore det her, men det her er på et såpass høyt nivå at vi er nødt til å ha koblet inn både PST og Nasjonal sikkerhetsmyndighet. Hva som er status rundt dette angrepet akkurat nå? Nå er vi oppe og går. Det har vi vært nå siden ettermiddagen her, og det er fortsatt noen små heng, kan kanskje publikum oppleve, men per nå, siste status for i går i studio, er at nå er vi operative igjen. Hva dere gjør videre nå da? Nei, nå vil vi følge med det her fortløpende. Vi har våre kapasiteter til å følge hva som nå rører seg, og vil prøve å iverksette tiltak hvis det viser seg at vi har behov for oss å gjøre noe mer. Vi ser jo mønstret. Det skjedde like før starten i går, klokka 11. Det samme skjedde i dag, og vi kan kanskje forvente at det skjer det samme i morgen, for publikum vil jo inn og følge med på trekkersystemene og livestreamen og alle resultatene, all info som vi sender ut, og det er ganske massivt. Og da er det jo noen som vil ha sånt, og så blokkerer det her da. Når det her skjer 2 dager på rad, da har dere låst den første døra ordentlig, ikke sant? Det har vi gjort. Vi har prøvd å tatt nøkkelen og kastet den, men vi følger på. Men for de som bruker femhundløpet sine hjemmesider nå da, og live race for å følge løpet med resultater og trekking og se streaming, og det er jo en del som betaler for å få tilgang til trackingen for eksempel, og er det trygt? Det er trygt. Det vil ikke ha noe betydning for dem som prøver å logge seg inn. Altså, de fleste kommer jo ikke inn hvis det her skjer. Men dem som nå allerede har betalt og er abonnenter på live race, de skal ikke frykte noe på det her. Sånn som systemet er bygd opp her per nå. Jon Anders Kokkvold, takk for at du kom. Vi skal over til det her egentlig handler om, nemlig hundkjøring. Og det ble en ny, energisk dag i Kjerkegata i dag, da femhund 450 startet. Foran, det er kanskje dumt. Ja, det er for så vidt sånn. Da står jeg med Elisabeth. Er du nervøs for løpet? Ja, jeg er veldig nervøs for den gatestarten. Det er jeg jo alltid. Jeg gruer meg jo alltid veldig. Men når vi bare kommer ut herfra, så er det liksom greit, tenker jeg. Ja. Er det noen spesielle utfordringer du kan møte på?
Nei, det kanskje det at det litt lite snø, også at det kan bli vanskelig å bremse nok. Jeg ikke så tung, så jeg tror det kan bli viktig å holde farta nede, liksom. Da det startnummer 100. God tur og stor applaus! Så det en svensk tjej från Sälen och Dalarnas, södra Dalarnas hundklubb. Och då det klart för något speciellt, Jone. Hurra for deg som fyller år av deg vil vi. Neste startende nummer 104. 3, 2, 1, kjør! 3, 2, 1, kjør! Det var legende. 450, 8-spann, det jo klassa di, det Ole Sigleif. Ja, i absolutt høyeste grad. Har et norgesmesterskap her også, du. Ja da, vi har hatt mye moro der. Ja, for 450, det blir noe annet enn 650 i natt. Ja, altså ligger litt i navnet. Det en kortere distanse, men det også et mindre spann. Her starter man ut med 8 hunder kontra 12 i 650. Det hovedforskjellen. Men det ikke noe barneløp sammenlignet med 650 lell. Nei, langt ifra. Du starter ut med færre hunder, og du må virkelig ta godt vare på dem du har. Du må være nøye i seleksjonen. Hvis du skal være helt oppe i toppen her og konkurrere, så kan du ikke gamble på en hund som du usikker på. Altså. Her må det være 8 som helt knallert. På 650 har du ett usikkert kort, så det innenfor på en måte. Vi så jo Elisabeth Edland her. Hun må vi jo kunne kalle en ubestridt ener i 8-spannsklassa fort de siste 10 årene, egentlig, i flertall også. Ja, herre verden. Hun en vanvittig god konkurransekjører. Hun har prestert langt over snittet og virkelig satt preg på 8-spannssporten. Altså. Hva som gjør hun så god? Det summen av alle faktorene. De har drivet lenge, kjørt i mange år. Altså, hun en godt voksen dame, rett og slett, og har et bra team rundt seg. Og, de har knekt en del koder, rett og slett, og har et bra håndlag med dyr. Og trener jevnt, flink til å få fram gode individer, og da blir det gode spann. Altså. Ubestridt en stor favoritt i 450-klassa. Det noen andre du ser som kan utfordre Elisabeth om verdensmestertitelen der? Sånn som hun har kjørt det nå, så det jo som et jetfly som har tatt av gårde. Første sjekkpunktet som suser gjennom, hadde en snittfart på 19 km i timen. Nærmeste der jo på 17. Også resten av dem man har en forventning om som skal være med å konkurrere, ligger av mellom 16 og 17. På andre sjekkpunktet så har hun kommet inn med en snittfart på 18 km i timen. Det her vanvittig rask kjøring. Så det noe som utfordrer henne, og som kanskje har lagt seg på en litt mer sånn trygg kjørestil. Men snakket litt med Per Olav, handler og ektemann. Han sa at Elisabeth syntes at vi ikke hadde kjørt så fryktelig fort. Det kan minne om at de egentlig har ganske høyt gangtempo i bikkjene. Hun har ikke peisa på og krevd noe som helst av dem. Her det bare mye energi som ligger og jobber på. Altså. Men vi snakket jo i går om at 16-17 km i timen i åpningsfart på 650, det var sånn, det fornuftig, bør ikke noe mye over det.
Er det de 200 siste kilometerne da, som gjør forskjellen på at du kan åpne så fort, eller er vi litt spent på om Elisabeth har åpnet i overkant fort her? Du, vet du hva, jeg er fryktelig spent. Jeg hørte nå rett før vi gikk på lufta at det så bra ut inn der, og så vet vi at kjører man fort i starten, så slår dette her tilbake senere. Så historisk sett så er jeg bekymret nå at det har åpnet for hardt. Det blir spennende å se både utover kvelden og natta og morgendagen. Hvis vi forflytter oss nå over til Femund 650, så er jo egentlig denne dagen litt grann kjedelig, for det er mange som har tatt ut obligatorisk hvile på 8 timer og tidsutjevning i dag. Førstemann til å begynne på den, det var en Thomas Werner, som valgte å ta ut hvila si i Flendalen. Ja, jammen meg kom du ikke først inn til Flenderen også, Thomas Werner. Ja, det var bra det. Og gratulerer med dagen. Jo, tusen takk. Ja, hvordan synes du denne bursdagen har startet? Nei, det har vært fint. Det har vært det været da. Måneskinn og flott natur og godt bra spunnespann, så det er bra bursdag. Det var jo et flott spann som kom inn her med høye haler og så veldig flott ut. Men de er kanskje slitne. Du har tilbudt dem en del mat, men de vil først og fremst hvile. Er du overrasket over det? Ja, de har spist litt, men det er litt sånn normalt når du har kjørt såpass jevnt som jeg har gjort nå. Så trenger du å sove litt, og så begynner du å spise. Så jeg stresser ikke så mye med det. De spiser når de er sultne. Birgit Næss kom inn nå en halvtimes tid etter deg. Hvordan synes du at med marginene er på denne tida i løpet? Nei, altså det handler jo her nede om å være i posisjon. Altså for resten av løpet. Og nå er jo jeg i en posisjon hvor jeg har litt ledelse. Som gjør at jeg kan utnytte den senere da. Så jeg er veldig fornøyd med å være her nå. Og det er jo liksom sånn der, altså du prøver jo å liksom kvitte deg med konkurrenter. Og så legger noen sånne biler, og så plutselig blir det sånne gap imellom da. Som er veldig vanskelig å tette for de som ligger bak da. Du tok 1 time mindre i Elgå enn de andre, ser det ut som. Ja. Var det, det var planen? Ja. Og så var det bare en time på Drevsjø også, altså planen. Men nå skal du også få deg noen timer på øya. Ja, det skal bli godt. Fortsatt god bursdag da. Jo, tusen takk. Det var en Thomas Werner der som var førstemann til å begynne på den obligatoriske hvila på 8 timer pluss tidsutjevning, så han valgte å ta den i Flendalen. Petter Karlsson han kjørte enda en etappe og har ikke tatt en obligatorisk hvile, men det er vel grunn til å tro at han valgte å ta den på Drevsjø 2. Men det kommer vi tilbake til. Men hva du tenker nå om det du hører fra Thomas Werner der? Jeg tenker at den ledelsen han har opparbeidet seg nå, det kan hende at den kommer til å koste litt mye, for han har lagt inn litt mindre hvile enn den andre. Han har ikke kjørt så mye fortere, han har hvilt litt mindre. Så det her kan by på utfordringer litt senere. Men det er også sånn, skal du være med helt opp i toppen, så må du satse og gamble litt. Han sa det også før start. Han har lagt opp et litt tøft løp, og for å prøve virkelig, og går det ikke, så legger han seg bare bakpå og kjører tur. De fleste andre kjørerne har også valgt å ta den første obligatoriske hvila i Flendalen, har vi sett gjennom dagen i dag. Men som sagt, Petter Karlsson kjørte opp til Drevsjø 2 att. Hva du tror han tenker på? Jeg tror at han så at han hadde mulighet til å kanskje rokke litt på dem, få dem litt usikre og få dem til å tenke seg om litt. Petter har et fryktelig godt spann i år. Det er noe alle er klar over. Og nå ser vi at når Petter skal kjøre ut, så er det omtrent samtidig som Thomas antageligvis kommer til å forlate sjekkpunktet der også. Så det er så å si dødt løp mellom dem, altså. Ja, for det er sånn nå, det er en av de to herrene som leder. Ja, det er litt med når Thomas velger å forlate Drevsjø 2. Petter kan kjøre ut på en gitt tid, og
Thomas kan velge å hvile 2,5 timer, så kan han kjøre litt grann før, og så får det være en vurdering til Thomas om han vil være først, eller nummer 2 i løypa. Er det ellers noe du legger merke til i utviklingen nå siden starten i går? Noen som har begynt å rett og slett måtte sette ut litt hunder, som har begynt å kjenne på at traseen har vært litt hard og tøff. Det har kanskje gått litt fort, og så blir det litt såre håndledd og sånne her ting, og så velger de å ta hundene ut. De fleste har tatt ut, eller mange har tatt ut en hund, og så er det noen som har tatt ut 3 hunder. Og man velger å ta en hund ut for å ikke få den i sleden på neste etappe. Ja, og det her er idrettsskader det er snakk om, ikke sant? Ja, det er idrettsskader. Det er små sårheter i bevegelsesapparatet som de velger at det her får vi ikke massert til og sånne her ting, og så lar man hunden få stå over resten av løpet. Femmeløpet kommer til å utvikle seg utover kvelden og natta. Vi anbefaler altså live race for både trekking, levende bilder, resultatservice og lignende der. Nå må vi over til de øvelsene som har kåret nye verdensmestere i dag. Vi skal til getkjønat og slede, sprint, 2 og 4-spann. Vi har nå kommet til siste konkurransedag her på Getkjønna, og først ut er 2-spann sprint. Det føles bra. Nå skal vi komme oss gjennom, få godkjent resultat. Og så er vi fornøyd med det. Første gang i VM, så vi er kjempefornøyd. Lykke til! Takk! Ja, hvordan er du klar for i dag? Ja, men det er kaldt da. Det er kaldt? Ja, veldig. Hvordan forbereder du deg på det? Varmer opp godt, og så prøver å presse det så lenge som mulig mot starten min, da, så at jeg holder meg varm. Hvordan var løpet, Malin? Veldig bra. Det gikk kjempefort, da. Vi tok igjen de foran nå. Are you happy with your finishing? Yes, today it was really fast. Faster than yesterday. Is it best to ride 4 dogs or 2? I like 4 dogs better. I saw you just finished with 2 dogs. Yeah, How was the race? it was good. What do you feel now? Really good and proud of the dogs. Ny rask dag på Getkjønna, Lena. Ja, det var raskt. Willy Rakkolainen fra Finland med 2 medaljer på en dag, det må være sterkt. Ja, det er moro, vet du. I junior, da. Både 2-spann og 4-spann. Ja. Ellers, de snakker om at det er enda raskere i dag enn i går. Ja, i hvert fall like raskt. Det har vært superraskt hver dag, og veldig kaldt. Det måtte utsettes en halvtime i dag også. Så vi så jo av bildene at det var kjølig. Og det er jo samme atleter som oss for så vidt, de bikkjene, med lite pels, og noen valgte å kjøre noe dekken på. Men det gikk unna, og det ble vel en delt annenplass på Norge, da. Mens en slovakisk førsteplass i 2-spann, som man kan si var liksom den hovedklassen i dag, da, etter 3 dager. Men veldig tett hele veien. Ja, fortell litt mer om det her. Det er bra konkurranse i de her klassene. Ja, det er det. Det er jo ikke så mange som går på ski nedover Europa som det er i Norge og Skandinavia. Så den 2-spannklassen har kommet som en rakett inn i sporten. Og var veldig nytt for oss, og vi var vel kanskje ikke sånn superpositive når den kom. Vi tenkte man kan heller gå på ski. Men veldig mange som holder på med det. Og
Øst-Europa og mange land er veldig gode på tospann. Så det er alltid veldig, veldig tett. Og så er det jo 5 kilometer ganger 2 dager. 3 dager. Og da blir det jo veldig små marginer. Da. Så vi hadde jo noen som hadde håpet på å havne noen plasser lenger opp av våre utøvere, og sikkert mange andre også. Men gøy at det er tett, da. Er det noen av dem som har noen muligheter til noen revansjer på andre øvelser nå, eller hva tenker du om det? Ja, I tospann så blir det jo stafett, da. Vi har en stafett på lørdag som er enspann snørekjøring på ski. Og så er det 4-spann sprint, da. Og tospann som er nå. Så de beste i de klassene vil jo bli på Norges første lag i stafetten. Og det er også veldig gjevt og en gøy greie. Men etter 3 dager at det bare er sekunder som skiller, selv om det er snakk om 3-5 kilometer, er det ganske... Da er det tight. Det er kjempegøy, men det er også litt sånn slitsomt. Jeg har jo kjørt veldig mye forskjellig, også sånne litt lengre for oss da, etappedrøp nedover Alpene og sånn. Og når du får kjøre en 25 kilometer, så er det mye mer behagelig å gå til start enn når du skal kjøre en 5 kilometer, og du kan ikke kikke til siden før det går gærent, liksom. Så alt har sin charm, da. Så jeg er jo litt fristet når jeg ser langdistanser kjøre ut og har en litt mer sånn rolig approach til det meste, da. Men alt har sine aspekter som er veldig gøy, da. Du nevnte jo kulda her, at det har vært kaldt på Røros de her dagene. Og sprint kjører jo med en del mer tynnpelsa hunder enn det vi har sett i starten til programmet nå, som kjører langdistanse. Er det mye forhåndsregler og mye ekstra med den kulda? Vi har jo vært under 20 grader på morgenen her. Ja, det ble jo utsatt da, for å få sola til å ta litt tak. Når man går på ski, så har man samme regler som FIS har på ski, og da er det 18 minus. Og i sledesprint så er det egentlig ingen regler, men fornuften tilsier jo at det må være ganske det samme, fordi det er så kortpelsa hunder, og fordi utøveren nå er veldig aktiv bak bikkjene. Så vi hadde jo frykta at vi skulle få en vinter som i fjor her på Femund. Da hadde vi ikke kunnet starte. Men heldigvis da, så har det vært helt kongevær. Det har vært akkurat innenfor. Og i tillegg til at sprint nå, de her klassene her har fått kjørt sin 3. dag, så har vi også kommet i gang med mellomdistanse, som har startet med sine konkurranser. Ta en kikk på det her. Da er det klart for mellomdistanse 6-spann. Kjørerne skal ut på en 41 km lang runde. Disse skal også konkurrere i morgen. How was the track? Yeah, it was quite good. Quite hard, fast track, so it was a nice race. Hello, Elsa. Welcome back. Yes. How was the race? The race is good. I have 3 young dogs, so it's a little difficult for them. But I'm happy. This is our second race for puppy. How was the track? It's very good. It's very hard and fast. Good trail and good race. Mellomdistanse, litt lengre distanser. De har første dagen i dag, så vi skal se litt mer til dem litt senere i uka også. Men her er et mer europeisk felt. Ja, vi har en annen plass til Norge, men vi har Spania på 1. og 3. Og Iker som leder, han er en ringrev i det her, og har alltid kjørt veldig fort. Så han har nok et lite grep om det, selv om han kun leder med snaue 3 minutter. Men mye kan skje i mellomdistansen når de kjører rundt 4 mil. Da. Ja, for her er det runder på 45 kilometer om dagen. Ja, jeg tror runden er på rundt 4 mil, ja. Men ja, det blir jo noe lenger enn det sprinten som vi har sett tidligere, da. Som nevnt, vi skal se mer ifra mellomdistanse-dagene som kommer. VM og Femundløpet er jo 2 arrangement som i år har blitt ett stort. Det krever en del frivillige å få til et slikt arrangement. Det krever enda mer når vi skal slå sammen 2 til ett stort.
For eksempel på alle sjekkpunkter, som Flendalen, som gjennom dagen i dag har hatt stor aktivitet. Dette er en av heltene i femmiløpet. Sjekkpunktansvarlig i Flendalen, Morten Holsæter. Hvor mange døgn har du forberedt det som skjer her på sjekkpunktet? Ja, vi har holdt på nå siden lørdagsmorgen. Så har vi siste var ferdig klokka 2 i går. Så har vi blitt her hele natta og holdt på det gående for at vi skal være klare til hundeløpet kommer. Våken hele natt, og når har du tenkt å legge deg? Ja? Når siste hund har reist hjem herifra. I morgen en gang? Morgen en gang. Jeg har masse flinke folk sammen med meg, da, så jeg går jo egentlig bare rundt her nå og følger med. Og så er det en del gjøremål som dukker opp som jeg må ta tak i, men det er sånn som det er hvert år. Det var reporter Kari Tofte som har brukt formiddagen og ikke minst morgenen sin i Flendalen i Trysil. Dette innslaget var altså fra de tidlige morgenstimene. Det var ikke så mye publikum der ennå da, men rapportene våre fra lenger ut på dagen, de til seg stor stemning og mye publikum. Og det er sånn vi håper at det skal bli utover på alle sjekkpunkter videre denne uka også. Nå er det imidlertid tid for oss å avslutte herifra. Vi anbefaler absolutt å bruke femmiløpet sin resultat- og tracking-service til å følge femmiløpet videre utover kvelden og gjennom natta. Går du inn der, så finner du også all resultatservice fra alt som foregår på Getkjønna, med både nordisk, sprint og mellomdistanse, så du får sette deg inn i det og sett alle de her små differansene som vi har snakket om. Vi foreslår at du tar med PC, nettbrett og telefon og slikt, godt ladet opp på nattbordet i kveld, og så setter du på vekkerklokka midt i natta, for da får du oppdatert deg litt i natt. Og for femmiløpet, det vil gå gjennom natta. Men så kommer vi til morgendagen. Hva skjer da? Ole Sigleif først. 4.50, der er det knallhard kniving. Mange har uttalt at etter Søvolden at det begynner å utkrystallisere seg, og det er det som er normalen også. På 6.50 så er det jo førstemann i sporet som leder, og de skal en god tur nedover mot Trysilstraktene, og vi tror vi vil kunne klare å se noen tendenser i løpet av natta og morgentimene der, altså, på hvem som er oppe i front. Og så er det jo de fantastiske juniorene våre som starter i morgen. Der er det 13 håpefulle som skal ut og bryne seg på femminuttsløpet, og så har vi 200-klasser. Lena, på Getkjønna, der er det nordisk sprint og mellomdistanse i morgen. Litt mer nøyaktig, hva er det som skjer? Vi har snørekjøring med 1 hund for damer og herrer og juniorer. Det begynner klokka 9, så det er tidlig. Må også ha vekkerklokka for å rekke det. Det er jo flere runder, så det er veldig gøy å se på. Mye som skjer oppå toppen der. Og så har vi fortsettelse av mellomdistanse 6-spann, som kjører da dag 2 av 3. Og så starter da resten av sprintklassene, som er 6-spann, 8-spann og åpen klasse. Så da blir det litt mer action der også. Åpen klasse, hvor store spann blir det? Du kan jo velge hvor stort spann du vil kjøre. Verdensrekorden er 26, men det er noen år siden. Og jeg tror ikke vi kommer til å se større enn 12 spann der. Men det blir mye hund, det blir mye fart der i morgen. Det blir mye hund og mye fart og mye... Ja, da blir det... Da syns vi. Hva du tror blir høydepunktet? Jeg synes jo det er veldig gøy å se de som går på ski også, fordi at de passerer da, når du går runder, så passerer du 4 ganger oppe på Sinsenkrysset, som jeg kaller det. Det er moro. Og så er det alltid gøy å se de store spannene kjøre ut. Så bare å holde seg i området av startmål og det krysset vi har oppå der, så blir det mye gøy å se. Hvis vi tar tidspunktet da, i morgen så starter nordiskklassene på Getkjønna klokka 9, om da ikke temperaturen skyver litt på det starttidspunktet. 6-spann, 8-spann og ubegrenset klassene i sprint starter klokka 12, fra klokka 12. Og så har vi Femund junior og Femund 200, de starter også fra klokka 12. Det skjer på Moan gård.
Og klokka 2:05 så starter mellomdistanse sin andre dag fra Getkjønna. Ellers så tar vi det at det i morgen så kan det være den dagen da du bør rusle inn til sjefen og spørre om fri om fredagen. For da får du både sørge for at du har ei langhelg, og du har muligheten til å oppleve målganger i femmerløpsdistansene, og du får med deg fellesstart i firspann og stafett på Getkjønna, for å nevne noe. Så anbefaler vi Live Race en gang til for å følge utviklinga i femmerløpet. Du finner den fra femmerløpet sine hjemmesider. Vi her i studio vi takker for enda en begivenhetsrik VM-dag, og så er vi tilbake i morgen kveld til samme tid.